den store halen. Det greier jeg som litt for seg selv. Omkrant av vann, pann og paren. Legg den og drømmen fra morgen til kveld. Og ta i din drømmeøya våres. Om du lider, så blir du jo stor. Og ta i din drømmeøya våres. Du er i hjertet oss hvor vi går. I 2019, før pandemien, ble jeg invitert til å holde en 20-års jubileumskonsert for Tahiti-festivalen. Og da vil jeg benytte anledningen til å hylle folk og miljøet på øya Innlandet i Kristiansund, som vi på folkemunne kaller for Tahiti. Jeg vil ha laget en frisk og artig konsert med masse historie og anekdoter om den herlige øya Tahiti. Jeg har alltid vært veldig opptatt av miljø og særpreg, og det å lage ny historie på gammel historie synes jeg er veldig spennende. Derfor ble det en konsert som vi kalte for Tahiti-monologene, som bestod av, jeg tror det var 28 låter. Nå har jeg vært så heldig å bli bedt om å lage en liten miniserie med utgangspunkt i prosjektet, med 5 av låtene fra konserten. Hvert program avsluttes med en av disse 5 låtene, som samtidig skal være utgangspunkt for samtaler med flotte folk. Ja, min gjest i dag, det er Jan-Erik Larsen, en fantastisk intelligent, må jeg si, og kunnskapsrik fyr. Vi skal snakke litt om fogderistrid og jantelov og sånne ting. Så bli med inn i fortellerommet da. Jan-Erik, utrolig hyggelig at du er i første program. Du er jo en kjent og kjær skikkelse både i politikk, ja, i samfunn og tidligere redaktør og gjørelseskart innen det du holder på med nå. Og jeg må jo si den låten her er jo et bestillingsverk hvor jeg bestilt en tekst fra deg. Og når vi spilte, altså, jeg skrev jo 28 nye låter til den konserten for 3 år siden, da, som var en sånn jubileumskonsert for Tahiti-festivalen. Og jeg må jo si at det var jo den låten her i Kristiansund, Torger Dahl, som slo mest an. Det var helt vanvittig respons. Og bassisten, Ellen Brekken, er fra Tynset. Og der er det også litt sånn strid mellom Tynset og Alvdal. Alle har sånn lokale, regionale fogderistrider. Ja, ikke sant? Og så bare det er Elv. Rundt omkring i Norge. Ja, ja, ja. Og det er jo litt sånn som, oppi der er jo Kjell Aukrustland, ikke sant? Så han, i sin tid så skrev han at og Ellen har reagert jo på at det var sånn. Er det sånn? Det var en helt vanvittig respons. Hun går på Molde, Kristiansund da. Men i Tynset var det da, så var det liksom at Aukrustland ville lage en sånn avlusingsstasjon mellom. Og så skrev han at kommer fra Tynset, så trivs den overalt. Men hva er det her fenomenet her, tror du? Fogderistrid, og spesielt her da? Nei, som veldig mye annet så er det jo på godt og vondt, tror jeg. Ja. Og vi får nå prøve å være analytisk og klok her, da. Ja, ja, det. Og noen mener jo at fogderistriden i Møre og Romsdal, 3 fogderi, det er jo ikke bare Kristiansund og Molde, det er nå. Ja. Sunnmøre, Romsdal og Nordmøre. Mm. Noen mener jo at det skjerper oss og gjør at vi presterer bedre, og at det fremmer konkurranseånda. Ja. Og at ja, vi blir flinkere enn alle andre når Møre og Romsdal er et verdiskapingsfylke og ligger på topp på veldig mange statistikker, både for eksport og verdiskaping, så er det fordi at vi konkurrerer, og det ligger i hele fylkets natur. Ja. Så det er en måte å se det på, ja. Og det var det elementer av det, tror jeg. Ja. Men den fogderistriden, spesielt kampen mellom Kristiansund og Molde, da, knyttet til sykehuset, ja, er jo blitt veldig vond og vanskelig. Og den mener jeg faktisk har satt oss tilbake. Ja, så det har gått for langt, akkurat det. Det er ikke bra. Og da kan du si mye om sykehussaken og hvordan de vedtakene ble gjennomført. Og vi skal ikke gå inn i detaljene der, nei. Konsekvensen av det, ja, er at regionen her er blitt satt tilbake, mener jeg da. Ja. Så det er den negative siden av det. Men du skrev jo i bok for en del år siden som er veldig fin, ja, som By av Hav, ja, er veldig fin. Og det skriver jo litt om
det jo greit å, altså, hvorfor har vi da, for å gå litt I oss selv, altså, hvorfor har vi blitt sånn? Vi jo litt sånn, litt negativ og kanskje ikke de rauseste og rose hverandre opp I skyene. Nej, alltså det har ju igen två sidor av den saken då. Kristiansundare menar ju är extremt patriotisk. Ja. Och det är bra I utgångspunkten. Väldigt lokalpatriotisk och och vi kan slåss och fylla en fyk, men visst är en Kristiansundare som gör det bra på bortebane ett sted. Då är det helt fantastiskt, ikke sant? Och det är vi stolt över och jag tror alla Kristiansundare så fort de har chansen så nämner de Kristiansund och snackar fram Kristiansund och någon av oss har nog varit I jobba och rolla positioner där vi kunde försöka få dratt ting till Kristiansund och då då har vi gjort det så det sitter I oss att Kristiansund det är en fantastisk fläck på jorden och den förtjänar det bästa och vi måste göra det bästa för Kristiansund. Ja. Men samtidigt så har ju mentaliteten I Kristiansund varit lite sån att ja, vi får nog skicka oss det går och man har nog prövat det för och du vet vi kan snacka så när de håller på en stund så så den mentaliteten har varit vanskelig för Kristiansund syns jag då och så syns jag att det har utvecklat sig och bedra sig. Mm. Och nu är ju vi har att säga för dem en gott vuxna män då så att vi må ju ha ja, men vi må ju ha tro på att de som kommer efter oss ungdomar, de som Nå den nye vin. Vi jo eldgammel vin på gamle flasker, men... Smaker godt, da. Jo. Årgangsvin, vet du, blir bedre og bedre. Men, men dem som den nye vin, dem som de nye generasjonene, at de tenker annerledes og greier å løsrive seg fra det her. Ja. Men jeg tror det springer ut av Kristiansunds opplevelse av å ha mistet veldig mye. Ja. Ha tapt veldig mye. Og jeg skriver litt om det I den boka også. Ja. Mm. Hele byen ble jo jevnet med jorda. Ja. Det var snakk om at den ikke skulle bygges opp igjen. Ja. Du har liksom mistet alt, du kan gå langt. Har du snakket om det? Ja. Det var helt seriøst drøftet om det kanskje ikke var lurer å bygge opp byen på fastlandet. Og det klart det ville ha vært lurer, men så mye kjedeligere da, gitt. Ja, men Kristiansund har mistet så veldig mye. Hvis du går tilbake I historien, det var stor, enorm tømmereksport herifra til Nederland, ikke sant? Det var Klondike. Det har vært klippfiskeventyr, det har vært silleeventyr, det har vært trålerbygging her av dimensjoner, skipskonstruksjon og skipsbyggingsindustri. Og olje. Og alt forsvunnet, og nå så kom oljen da. Og den har gjort mye med Kristiansund og mye for Kristiansund og... Jeg pleier å si at I min barndom og oppvekst så var Kristiansund en by der den som hadde noe å færre med, han for. Ja. og kom aldri tilbake, ofte. Men olje- og gassnæringen og det den bidro med for Kristiansund var først og fremst at det ga nytt håp. Det ble nytt næringsliv, det ble ny verdiskapning, det ble arbeidsplasser, tilbakeflytting, renovering. Ja. Det har vært veldig bra, men... Nå vi snakket oss langt bort ifra det du spurte om, men jeg tror det springer ut av Kristiansunderens opplevelse av å ha mistet mye. Ja. Det for godt å være sant, tenker vi. Det kan ikke være, tenker vi. Nei. Og det noe fint, så kommer noen andre og tar det, tenker vi. Ja. Som sykehus og politimester og alt annet som har forsvunnet, og derfor så slåss vi så desperat for det vi har. Ja. Og derfor blir den fukteristriden så skarp. Det min private analyse av det. Ja, men det var en veldig bra analyse. Jeg var jo, når jeg flyttet hjem igjen, da, nå bor jo jeg I Oslo, og jo også blitt en kjent person, og har jo, vil jeg si, klart å bli anerkjent I byen, og en av dem som kanskje... Men det var litt sånn når jeg flyttet hit og startet der, Tahiti-festivalen og Dødeladen. Og første jeg laget, det var jo... Off-kroken. Nettopp. Ja. Ja. Og det ble jo et sånt politisk begrep, altså det sitter vi jo syt og klager og serverer kun surkål og det medisin mot suroppstøt og et negativt bilde av, av dødeladen. Da. Men jeg la jo merke til at bare du nevnt ordet Molde, så kom sinnet, altså det var sånn, litt sånn Midtøsten-feeling. Ja, så det jo store kulturelle forskjeller. Ja, det jo det. Sant? Det jo veldig forskjellige byer, veldig forskjellige miljøer, veldig forskjellig historisk bakgrunn. Ja.
Molde som amtmannsby og som det byråkratiske hovedsetet I Møre og Romsdal og en slags formell hovedstad da. Mm-hmm. Og en kultur rundt det, mens vi I Kristiansund har vært, hva heter det for noe? Vi har vært, om ikke husmenn, så har vi I hvert fall vært en sterk arbeiderklasse her. Det har vært, folk har vært vant til å ta det som kom, og store klasseforskjeller. Store klasseforskjeller og lavere utdanning enn I resten av fylket. Alt det her har jo preget kulturen I Kristiansund. Ja. Igjen, på godt og på ondt. Uhøytidlig og åpen og rett frem og outspoken kultur. Ja. Men det klart det kan være vanskelig I noen sammenhenger. Ja. Og møte moldensere, fordi at det som svenske og nordmenn, det, vi tror jo at vi broderfolk, og vi tror at vi helt likadan, men vi kan jo gå tilbake til forsøket på å fusjonere Telenor og Telia. Ja. Det strandet ikke på økonomiske modeller, det strandet på kulturen. Kulturen. Hva for forskjellig kultur? Og sånn, det tror jeg en viktig forklaring også på den skarpe tonen mellom Kristiansund og Molde, at vi så forskjellige, egentlig. Ja, jeg var faktisk og spilte I Molde på Gildehallen på fredag. Mm. For næringslivet toppa da, vil jeg si, I Molde. Og da kom det bort en kjent næringslivsleder til meg, så sa jeg, han fikk ikke lov av kona si, når han var på jobb og møte I Kristiansund, til å overnatte I Kristiansund. Nei. For folk var så åpne, og det var liksom, det kunne skje ting. Ja, det kunne Men det jo, folk sier jo det, at det fantastisk. Her da, at vi veldig sånn åpen og ønsker folk velkommen, og det litt sånn helt annen feeling på en måte. Det rart at det kan være så stor forskjell. Ja, Kristiansund, jeg har snakket med mange som, også fra andre deler av Nordmøre, som har kommet til Kristiansund og gått på restauranter og spist en forsiktig middag, og har endt opp på narspill til dem som satt på nabobordet, som de ikke hadde møtt før. Det litt sånn. Så ja. Det kan skje store ting I Kristiansund, ja. Tenker når vi inne på at altså, humor og den visa som vi har begått, da, det var jo et bestillingsverk, som sagt. Den skulle jo handle om, for det jo liksom sånn du sier, Torger Dahl. Ja, ja. Det jo en anerkjennelse av en fyr som åpenbart har fått det veldig mye for byen sin. Ja, jeg har jo det, og jeg har faktisk spilt den før, ja. På en sånn jubileum for høyskolen I Molde, og han smiler han, som han gjør, og han smiler enda mer enn han gjør på TV ellers, liksom. Så den akseptert, men det jo sånn. Det jo en tradisjon da her med nidvisa som omtaler politikere, situasjoner. Det er jo altså, det går jo rett inn til folk. Det utrolig artig å Det vi gjør, oppleve. Frode, jo at vi tar jo tak I egenskaper som alle ser, og så forstørrer vi dem 100 ganger, ikke sant? For alle har jo et inntrykk av at en Torger Dahl overalt. Og da jobber vi kjent, og det igjen på godt og vondt. Ja. Og da tror jeg, det I hvert fall så var tanken min at da lager vi en vise da, så den Torger Dahl bokstavlig talt overalt. Ikke sant? Du åpner kjøleskapet og skal finne en flaske med brus eller vann, og ingen der sitter med Torger Dahl. Han jo I overalt. Julekalenderen. Julekalenderen. Siste luka. Siste. Nå skal vi jo høre den sangen her, men eneste jeg hadde var et sånt. Ja, fin melodi. Ja. Fin melodi. Det ble godt til å høre det. Det her må handle om en Torger Dahl, og så sette jeg dette der, så kom det. Og den ender jo opp som en... Kaja, det sitter en måse på et... Fisk slo opp potet, eller og gammel potet. Det en Torger Dahl! Uffa meg. Og da, ja, men det jo... Jo, men ikke sant, han overalt. Han overalt, og det kan jo hende at det kommer noen nye vers etter hvert også. Ja, han jo stoppelig. Vi skal ikke dra dem for langt. Men... Nei da, og så det sånn, ikke sant, at det ene her jo at du vet at en Torger Dahl har vært mange steder, men, men så det jo blitt sånn, når det skjer ting, og det en figur der, så tenker jeg, kan det være han Torger Dahl? Ikke sant? Selv om han ikke har vært der også. Ja. Han blir liksom litt uskyldig, allestedsnærværende. Ja. Så det jo det vi tar tak I, og forstørrer opp og lager en... Og det, jeg tror det her veldig sånn Kristiansunds, det litt sånn vi at vi kan fleipe litt med det, selv om det har vært... Å finne seg I det, da. Å finne seg I det. Ja. Det dette der alt som
Molde kommune, der sitter en kar med klubbe og kjede, ufattelig snar. Det er en torger da. Det er en torger da. Ja, han er over, og ja, overalt finner du en torger da. Må følge med nå. På bussen til Gjelset, der sitter en sjåfør med skygge på lua, ja, du har sett den før. Det er en torgerdal. Det er en torgerdal. Med null passasjerer, han vil smile lallan, torgerdal. I julekalenderen fant jeg snop og tvist. Men hvem tror du gjemmer seg i luka til sist? Det er en torger da. Det er en torger da. Med granbar i skjegget, det er en torger da. Nå hadde det vært godt med en liten bassola, Ellen. Kom igjen! Heldigvis fra Tynset. Hun vet ikke hvem en Torger Dahl er. Men etter den låten her så vet hun hvem det er. Våkne du opp og er blitt operert. Den doktoren som spør deg om du er kurert. Det er en torger da. Det er en torger da. Operert av en mylla og en torger da. Ja, for kaja der sitter en måse og er på søppel og flesk, slo og gammel potet. Det er en torger da. Kom igjen! Det er en torger da. Han er overalt, overalt finner du en torger.